Statsbygg har fått i oppdrag fra Kunnskapsdepartementet å planlegge et nytt bygg for livsvitenskap, kjemi og farmasi for Universitetet i Oslo. Konseptet VEV, utarbeidet av Ratio Arkitekter AS, vant en begrenset plan- og designkonkurranse i 2014. VEV refererer samspillet mellom de akademiske disiplinene, arkitekturen og naturen rundt livsvitenskapsbygget. Livsvitenskapsbygget skal bli 67 000 kvadratmeter og vil ligge tett ved Universitetet i Oslos campus Blindern. Bygget skal bidra til å utvikle et ledende universitetsmiljø innen livsvitenskap og sikre Norge internasjonal konkurransekraft på området. Nybygget vil gi de beste forutsetningene for forskning og undervisning i fremtiden. Det vil også legge til rette for flerfaglig og tverrfaglig forskning, innovasjon og et bredt næringssamarbeid med bioteknologiselskaper og helseforetak. Statsbygg legger stor vekt på helhetlig planlegging og brukermedvirkning for å sikre at byggets funksjoner blir ivaretatt. Bygget gjøres fleksibelt, slik at det kan tilpasses forskningsutviklingen og skiftende tverrfaglige krav. Internasjonale forskere velger ofte å reise dit forutsetningene er best. Det er derfor viktig at det nye livsvitenskapsbygget kan tilby det beste og mest oppdaterte utstyret. Statsbygg skal skape en myldreplass for kreative forskere som evner å koble fagdisipliner på nye måter for å generere ny kunnskap og utnytte dette til innovasjon og verdiskapning. Livsvitenskapsbygget vil bli et moderne og funksjonelt bygg med tidsriktig utstyr, rustet til å løse fremtidens utfordringer. Det nye bygget vil derfor tilby moderne vitenskapelig utstyr som forskerne vil kunne benytte seg av. Bygningen har mange spesielle forskningsfasiliteter. Her er vi i området med tungt og avansert forskningsutstyr. Byggeprosjektet bruker miljøsertifiseringsverktøyet BREEAM Nord og har som mål å oppnå BREEAM Excellent. Bygget skal minimum tilfredsstille nesten null energinivå. Det er spesielt fokus på å utvikle miljøvennlig energiforsyning. Her blir solceller og energibrønner de viktigste tiltakene.